Da skal vi se. Da fortsetter jeg. Nå hadde vi altså et avsnitt om hvordan C-vitamin hjelper neutrofilcellene til å nå fram til infeksjonsstedet, og så kommer neste avsnitt. Helping neutrophils destroy microbes. Hvordan da C-vitamin hjelper neutrofilcellene til å ødelegge mikrober. Eller mikroorganismer. Så fort neutrofilcellene når fram eller kommer i kontakt med en infeksjon, så konsumerer og dreper de infeksiøse organismene. Med vitamin C-mangel så blir den evnen alvorlig hemmet. Og det står det i fotnote 2. Den har vi lest før, men jeg tar den. Sjekker den på nytt her. Carr og Maggini, vitamin C og immunfunksjon i Nutrients, november 2017, 3. november 2017, årgang 9 og nummer 11. Og jeg tipper at det er en oversiktsartikkel, og at det i den står da flere referanser. En studie viste at økt inntak av C-vitamin i kombinasjon med vitamin E forbedrer evnen neutrofilene har til å sluke og drepe infeksjonsstoffene. Referansen til den er nummer 19 her. De La Fuente og Ferrandez og Burgos med flere. Immunfunksjon hos eldre kvinner blir forbedret ved inntak av vitamin C og E. Canadian Journal of Physical Pharmacology, april 1998, årgang 76, nummer 4, side 373 til 80. Etter at neutrofilene har ødelagt de sykdomsfremkallende stoffene, patogenene, så dør de. They die off, altså så ut, så blir de utdødd. De utdør. Og blir fjernet av andre celler. Dette hjelper til å løse, altså oppløse betennelsen. Resolve inflammation. Og starter opp helbredelsesprosessen. Men en mangel på vitamin C kan føre til at neutrofilene dør på en måte som frigir potensielt giftige forbindelser. Og det kan føre til ny betennelse og skade på vevet, som kan gjøre sykdommen enda verre. Så altså disse neutrofilcellene da, som angriper betennelsene, angriper og ødelegger da bakterien og virusen og det,
Hvis man har mangel på vitamin C da, så kan det føre til at disse neutrofilcellene rett og slett dør. Og da, når de dør, så går det jo da i oppløsning, og da kommer det ut ting som da er tydeligvis på innsiden av cellen, som er da, som kan da potensielt være giftige stoffer, som da kan forårsake ny betennelse og skade på vevet. Og det kan jo da gjøre den sykdommen de kom for å angripe enda verre. Så det er jo dobbelt, så der vil jo vitamin C-mangel da føre til en dobbelt virkende forverring av infeksjonen. Skal vi se, da er det fotnote 20 og 21. PCOS med venner som dette, kolon, den komplekse rollen til neutrofilene i framdriften av alvorlig lungebetennelse. Altså, dette henspiller jo selvfølgelig på ordtaket «With friends like these, who needs enemies?» Så neutrofilene er jo da tydeligvis, er jo selvfølgelig da venner, men de kan jo da bli de verste fiender, fordi at de da, når de dør på grunn av C-vitaminmangel, så kan de da, risikerer man at de da gir fra seg giftstoffer, da, som gjør hele situasjonen enda verre enn den var før de kom. Front cell infect microbial, det betyr vel da, tipper jeg betyr, frontiers of cell infection microbiology. Altså frontiers betyr jo da på frontlinjen. Frontlinjen av infeksjon, celleinfeksjons mikrobiologi, heter det tidsskriftet da. 2017, nummer 7, side 160. Og 21 hadde vi også vel, hadde vi ikke det? Zavrotniak og Rapalakosik, neutrofil extracellular traps, neutrofile utenomcellulære feller, og det forkortes da NET, NETS, NET, neutrofil extracellular traps, formation and implications, altså hvordan de skapes og hvilke implikasjoner det har. Og det står da i ACTA Biochem Pool. ACTA, det betyr, tror jeg betyr noe sånn som altså det tror jeg er navn på tidsskrift, altså dette er latin, tror jeg. Ja, ACTA. Altså samme som i en akt, altså i en lov. Eller, det er et skriftstykke da, kan du si, tipper jeg. 2013, årgang 60, nummer 3, side 277-84. Ja. 19, hvor vi hadde kommet ned her. Nei, det hadde vi ikke. 19, 20 og 21, ja. Og så er det bare siste setningen her. Prekliniske undersøkelser, altså det vil jo da si laboratorieundersøkelser, viser at tilstrekkelig vitamin C inhibits, altså hindrer, altså inhibisjon, altså hva kaller man det da? Han er så hemmet, altså han i sin inhibit, hemmer denne skadelige prosessen. Og det har fått noe til 22. Mohammed og Fischer og Kraskauskas med flere. Vitamin C er en ny regulator, novel regulator, altså det betyr jo da en nyoppdaget stoff, nye reguleringsstoff for
neutrofil extracellular trap formation, altså disse NET-ene som vi hadde i fotnoten over. Det står i Nutrients 9. august 2013, årgang 5, nummer 8, side 31-31 til 51. Så det var jo en litt lang artikkel, 20 sider. Da har vi kommet til neste side. Og det, da er det jo ikke så mye i artikkelen. Lymfocytter. Så nå har vi gått gjennom tre typer, altså immunceller, og det er neutrofiler, nei, vi har ikke gått gjennom de andre, da, men de ble nevnt, leukocytter, altså hvite blodlegemer. De ble nevnt, men det er tydeligvis ikke nevnt som en eget punkt her, hvis ikke det kommer enda senere. Lymfocytter er den nest vanligste typen immunceller. De inkluderer B-celler, T-celler og natural killer cells, NK-celler. Jeg vet ikke hva det heter på norsk, sikkert lærte en gang, men disse cellene er en integrert del av immunsystemets evne til å kjenne igjen fremmede inntrengere og til å mobilisere et angrep mot dem. Vitamin C promoterer vekst, modning, produksjon av antistoffer og overlevelse av lymfocytter. Og det står da i fotnote 23 til 26. Det skal jeg lese alle de fire fotnotene. 23, Huskens og Valchak og Collier med flere, Technical Advance, altså teknisk framskritt, ascorbinsyre induserer utviklingen av dobbelt positive T-celler fra human hematopoietic stem cells, altså hematopoietic, det tror jeg betyr da blodproduserende stamceller, i fraværet av stromale celler. Jeg vet ikke hva stromale celler er, om det har noe med struma å gjøre, eller. Skal vi se. Nå skal jeg faktisk ta og sjekke, for jeg har jo så mange leksika. Nei, unnskyld, jeg har mange leksika, men jeg mente ordbøker. Nå skal jeg sjekke om det står noe på Stråmal. En av de største engelske ordbøkene jeg har her. Jeg har jo ikke internett, så ellers hadde jeg jo kunnet sjekke dette på internett. Men jeg har jo ikke stroma. Stromata. En. The supporting framework of an animal organ typically consisting of connective tissue. Det var jo, ja, det var jo veldig forklarende. The supporting framework of an animal organ. Typically consisting of connective tissue. Så det har jo da noe med bindevev å gjøre. Ok, hvor var det vi var? 23, ja. I Journal of Leukocytic Biology, desember 2014, årgang 96, nummer 6, så den kommer tydeligvis da ut to ganger i år, annen hver måned, side 1165 til 75, og så har vi den neste, det er Huskens og Valchak og Sarkar med flere. Ascorbinsyre promoterer økning av NK-celler, natural killer cell populasjoner i culture systems, altså da i sånne laboratorieskåler, sånne
applicable for natural cell therapy. In culture systems, applicable for natural cell therapy. Ja, gir ikke oversette, eller prøve å oversette det helt. Det blir kanskje halvveis tydelig. Cytotherapy heter tidsskriftet, og det var mai 2015, og det var årgang 17, nummer 5, side 613-20. Og så var det neste, Manning og Mitchell. Apadural DA. Oh, nei, det var en til som het Apadurai. Vitamin C promoterer modning av T-celler. Og det står da i antioxid redox signal. Jeg vet ikke hva det fulle navnet blir da på det. Men det et tidsskrift da. Desember 2013, 10. desember 2013, årgang 19, nummer 17. Oi, kommer jo da nesten to ganger i måneden det da. Men nei, ikke helt. Side 2054-67, og så var det 26 også. Tanaka, Muto og Goda med flere. Enhancement, altså forbedring av askorbinsyre, 2-glukosid og gjentatte tilføringer av askorbin av nitrogeninducert IgM og IgG. Det altså de to typene av antistoffer. Eller det ikke det? Det de man i hvert fall undersøker for å finne ut om noen har en infeksjon av et bestemt stoff. Mitogen-induced IgM og IgG productions by human peripheral blood lymphocytes. Altså blodlymfocytter, menneskelige perifere blodlymfocytter produksjonen. IgG. Enhancement by ascorbic acid to glucoside. Or repeated additions of ascorbate of mitogen-induced IgM and IgG productions by human peripheral blood lymphocytes. Ja, var akkurat det ble litt for vanskelig faktisk. Japanese Journal of Pharmacology, desember 1994, årgang 66, nummer 4, side 451-6. Så da vi ferdig med det avsnittet, den seksjonen som handlet om å hjelpe immunceller. Første seksjonen handlet om å skape en barriere. Nei, det var andre seksjon. Første seksjon, den handlet om hvordan den påvirker infeksjoner, så det var vel da bare en oversikt, og andre seksjon handlet om en barriere mot sykdom, tredje seksjonen, hjelpe immuncellene, altså hvordan hjelper neutrofilcellene til å komme fram til infeksjonsstedet, og hvordan den hjelper neutrofilcellene til å ødelegge mikroorganismene som skal ødelegges. Og så kom vi til den tredje, å redusere betennelse. For infeksjon og betennelse er jo ikke helt det samme. Må jeg forklare det? Altså, man kan jo for det første ha betennelse uten infeksjon. Betennelse betyr jo bare at huden eller vevet er irritert og blir rødt, og at det er, at det er irritert da, sånn at noe er gærent, men det behøver ikke være en betennelse, nei, en infeksjon. Men infeksjon
vil jo alltid skape betennelse. Ok, så da har vi noe som handler om å redusere betennelsen, men som ikke går direkte på å angripe infeksjonen. Overdreven betennelse. Skulle tro at all betennelse er overdreven, da, men her står det i hvert fall for mye eller overdrevet betennelse som initieres av infeksjon, fører til skade på vev. Hvis man har bare litt betennelse, så blir det ikke da vevet skadet, men for mye betennelse, så fører det til skade på vevet. Prekliniske studier, altså laboratoriestudier, viser at vitamin C reduserer for mye overtallige eller excessive amounts, for høye mengder med pro-inflammatory compounds, altså stoffer som er til stede før betennelsen blir merkbar, kan man si da, men som da kan føre til, så det forebygger på en måte da, og det er da referansene 22, 27 og 28. Og 22, det var altså Zavotniak og Rapalakosik, neutrophil extracellular traps, 22 var Mohammed, Fischer og Kraskauskas, vitamin C is a novel regulator of neutrophil extraction trap formation, og så var det 27 og 28. Gao og Lu og Zhai med flere, the parenteral vitamin C improves sepsis and sepsis-induced multiple organ dysfunction syndrome via preventing cellular immunosuppression. Og parenteral, det er da noe som kommer inn gjennom spiserøret. Så man snakker om parenteral, så snakker man som regel om da at man får næring i en gjennom et rør, eller da, altså da en tube som går gjennom ned i halsen, men ikke gjennom å spise på vanlig måte, men at man får det inn i magen da, men gjennom da et drypp for eksempel, men ikke drypp som går i blodet, men drypp som går renner ned i spiserøret og ned i magesekken. Så får man da vitamin C på den måten. Det forbedrer sepsis, det er da blodforgiftning, og sepsis-indusert multiple organ dysfunction syndrom. Altså det er da den veldig alvorlige tilstanden som man får når man er veldig alvorlig syk, hvor da man får blodforgiftning, og så fører det da til at multiorgansvikt, altså at alle de essensielle organene i blodet, altså lever og nyrer og fordøyelse og lunger og hjerte, alt sammen bryter sammen da. Sånn at hvis man får da vitamin C parenteralt ned gjennom et rør i magen, i spiserøret, så vil da for det forbedre dette, blodforgiftning og multiorgansvikt, gjennom å forebygge eller forhindre cellulær immunosuppresjon, altså undertrykking av immunsystemet i cellene. Og det står da i mediators inflammators, mediators inflam, et eller annet tidsskrift, 2017, og så et eller annet referansenummer der. Ja, og så var det 28 også. Kim og Ba med flere, vitamin C er en essensiell faktor i antivirusimmunforsvaret gjennom produksjonen av interferon alfa eller interferon beta,
på det initiale stadiet av influensa A-virus, og det heter da H3N2-infeksjon. Og influensa A-virus, det er jo ganske lignende, og det er, jeg tror det faktisk også er et koronavirus, men det er i hvert fall også et ganske lignende virus som COVID-19. Så jeg vil tippe at, at denne virkningen også er i hvert fall sannsynlig, da, eller ikke usannsynlig da, for ikke å overdrive, at dette også virker i forbindelse med COVID-19. Men alt det jeg har lest i den artiklen, dette aller meste her, eller nei, alt det andre er jo generelt faktisk, så det gjelder for alle typer betennelser også, selvfølgelig da COVID-19. Tidsskriftet heter Immune Network eller noe sånt, Immune Networking, april 2013, årgang 13, nummer 2, side 70-74. Ja, ok. Og så studier i dyremodeller og i mennesker. Studier på dyremodeller og i studier på undersøkelser av mennesker med mennesker, studier med mennesker, har vist at oralt inntak av vitamin C fører til lavere nivåer av histamin, og det er jo da som er a pro-inflammatory compound, altså histamin skaper betennelse. Ja. Jeg sa kanskje astma i sted, men det var vel, jeg tenkte på sånn høysnue og sånn da. Altså, får man for mye histamin, så skaper det betennelse. A pro-inflammatory compound. Compound betyr da stoff, eller forbindelse betyr det faktisk. Som forårsaker symptomer, både av infeksjon og allergi. Ja, allergi. Nummer 17, fotnote 17 og 29-31. 17, kan vi bare gjenta den, for det har vi nok tatt. Johnston og Huang, effekten av ascorbinsyreernæring på blodhistamin og neutrofil kemotaksis i marsvin. Og så var det 29-31. 29 er hagel og Leiritz og hagel med flere, intravenøs infusjon av ascorbinsyre reduserer serumhistamin konsentrasjoner i pasienter med allergisk og ikke-allergisk sykdom. Så nivåene av histamin i blodet blir altså redusert når man får ascorbinsyre eller vitamin C intravenøst. Dette står da i Naunin Schmiedebergs Archive of Pharmacology, kanskje, september 2013, årgang til, nei, kan det være det? Årgang, jo, kanskje, årgang 386. Det hørte, tidsnavnet var jo litt spesielt da, Naunin Schmiedebergs Archives of Pharmacology. Så dette er jo noe, dette er noe som startet rundt år 1700 da. Nei, rundt 1600. Skal vi se. 1600 og så 1630. Rundt 1630. Blir ikke det riktig? 1630 pluss 386. Det blir 1930 pluss 86, det er 1916 pluss 13, nei, så da var det ikke 30, men 20. 320 år gammelt, ja. Side 789 til 93. 30, det er Johnston og Martin og Kai, antihistamine effect of supplemental ascorbic acid and neutrophil chemotaxis.
Antihistaminvirkningen av kosttilskudd med askorbinsyre og neutrofil kemotaksis, Journal of American Coll, det tror jeg faktisk står for Collagen Nutrition. Jeg ikke sikker, Journal of American College of Nutrition, april 1992, årgang 11, nummer 2, 172-176. Nå skal jeg sjekke om jeg står I kemotaksis. Kunne jeg jo sjekke til sted da. Om det står I ordboka mi. Skal vi se. Kemotaksis, ja det står Orientation or movement of cells or organisms in relation to chemical agents Så vil det altså innretning eller bevegelse av celler eller organismer I forhold til kemiske stoffer Det var jo litt rart om kemotaksis, ja. Ja, ok. Var det alt, tror jeg? Nei, 31 også. 31 het Johnson og Solomon og Korte. Vitamin C-underskudd assosiert med endringer I blodhistamin og plasma og fritt plasma eller fritt karnitin I plasma, altså blodplasma hos voksne. Karnitin, det tror jeg en aminosyre eller et protein. Aminosyre jo da de stoffene som lager proteiner da. Så enten et protein eller et stoff, altså et byggekloss til protein. Journal of American College and Nutrition, tipper jeg altså at det var det det betydde. Desember 1996, forrige artiklen var fra 1992, årgang 15, nummer 6, side 586 til 91. Ja. Fighting excessive inflammation is important in wound healing. Også da, å bekjempe for mye betennelse viktig I sårtilheling og recovery, altså bli frisk igjen, av tissues, av vev etter en skade. Ved å redusere probetennelsesforbindelser, stoffer, så hjelper vitamin C til med å initiere vevshelbredelse, helbredelsesprosesser. Fotnote 32. Mohammed og Fischer, og Kraskauskas med flere vitamin C promoterer såretilheling gjennom nyoppdaget vil jeg kalle det pleiotropiske mekanismer tropik det ja tropik det handler om å rette fokus Men om pleiotropik. Jeg skal sjekke det, men jeg tviler på at det står I ordboka mi.
pleier jo betyder I hvert fall mer enn to, men, eller to eller flere, pleiotropik, skal vi se, pleiotropik mekanismer da, betyder da mekanismer som sammensatte da, kanskje, kompliserte, mer, ja, som består av bare en, ikke bare en mekanisme, men flere mekanismer som virker sammen. International Wound Journal, august 2016, årgang 13, nummer 4, side 572-84. Ja. Da leser vi boksen til høyre her. Eller vi kan lese boksen etterpå, vi får lese ferdig artiklen, vi tenker. Oppsummering. Vitamin C et essensielt næringsstoff som støtter sunn immunfunksjon. Utilstrekkelige nivåer av C-vitamin I kroppen hemmer evnen, eller impair, altså begrenser, ja, det jo hemmer på en måte, impairment. Gjør at det ikke fungerer ordentlig. Evnen til å ward off, altså holde unna infeksjonssykdom og svare på en infeksjon. Økt inntak av vitamin C retter opp noen av disse forhindringene. Dette hjelper til med å styrke barrierefunksjonen, funksjoner som, repel, altså da dytter bort infeksjonsstoffer og støtter optimal immuncellefunksjon. Behovet for vitamin C øker ved akutt sykdom. I dyremodeller og I kliniske studier med mennesker, så har vitamin C, altså klinisk betyr bare da, ordet klinisk betyr da at man studerer med mennesker, pasienter, og ikke, eller mennesker, men og ikke befinner seg I laboratoriet. Og kliniske studier på mennesker, så har vitamin C vist seg å redusere forekomsten og alvorligheten av ulike former for infeksjonssykdom. I 1970 fikk Nobelprisvinneren, to ganger Nobelprisvinneren Linus Pauling, så påsto han I 1970 at vitamin C forhindrer og letter på og letner episoder av forkjølelse. Og det står her referat Hemila vitamin C supplementation and the common cold was Linus Pauling right or wrong spørsmålstegn. International Journal of Vitamin Nutritional Research 1997 årgang 67 nummer 5 side 329-35 sånn at de gjentar her da han, Linus Paulings påstand men de tar tydeligvis ikke direkte stilling til den men så fortsetter de hele tiden siden da har de fleste helsebevisste amerikanere tatt tilskudd med 500 milligram om dagen og langt høyere med billig, ja, lav kostnad vitamin C. Så det var den artikkelen. Nå skal jeg bare lese det som står I boksen til høyre her, hvis det ikke noe mer jeg ikke har fått med meg I artiklen. Her ser vi hele artiklen.
Da leser vi boksen til høyre her. What you need to know. Vitamin C hjelper til med å bekjempe infeksjoner. Vitamin C styrker immuniteten ved å promotere den sunne barrierefunksjonen for å holde sykdomsfremkallende stoffer borte, ute, og støtte den optimale funksjonen til immunsystemcellene. Utilstrekkelige nivåer av vitamin C er ikke uvanlig og kan hemme immunsvaret. Behovene for vitamin C øker når kroppen kjemper mot infeksjon. Daglig oralt inntak av vitamin C gjenoppretter de kroppslige nivåene og har vist seg å forbedre funksjonen av immunceller og støtte et sunt tilsvar på virale og andre infeksjoner. Og helsebevisste mennesker tar tilskudd med 500 milligram og noen ganger mye høyere doser med vitamin C hver dag. Så, da var jeg ferdig. Så det ble jo en lang artikkel, men det var jo en veldig vitenskapelig artikkel, og jeg oversatte den til norsk, og forklarte vel også ganske mye også for de som ikke har helsefagsutdanning. Så jeg håper at det var stor nytte av det, og at jeg også har da vist fram et veldig bra tidsskrift som kommer ut med 12 nummer i året, tror jeg, som er Life Extension magasin. Og merkelig at den ikke flytter på seg. Jeg kan i hvert fall vise hvordan den, ja, den ser ut når den kommer fram. Sånn. Det var forsiden på august 2020 nummeret. Så kommer det vel kanskje noe mer i lesing etter hvert. Ha det i denne omgang.